Jan Eivind Hafskjold er et kjent navn innenfor sprangmiljøet. Hvert år er han med på å arrangere Norway Grand Prix. Og 2009, det var ikke et unntak. Nå som konkurransen er over for i år, så er det på tide at Jan Eivind tenker fremover. Til neste år, hva er planene for dette arrangementet? Gjør det enda bedre. Utad så er alle kjempefornøyd og ser at det er veldig bra. Innad så har jeg allerede 4 av 4 her som er notiser om hva som skal gjøres bedre. Men det er ting som ikke folk merker ikke er der, men de merker at det er bedre neste år. Så det er ikke sånn at det er problemet vårt, det vil bare være enda bedre neste år. Selv om Jan Eivind egentlig er opptatt med å arrangere stevner, så klarte vi å dra ned til lekeplassen. Da har vi kommet til Hoppeslottet. Vi skal ta med sjefen selv inn, og skal vi se hans hoppeskills. Come on! Sexy baby, you drive me crazy. Woo! Hi, mamma. Sexy baby, you drive me crazy. Ja, Jan Eivind har virkelig en egen stil i hoppeskjøttet. Har han det også på hesteryggen? Hva skulle du gjort nå, hvis du skal få den til å lystre? Jeg liker den veldig godt, for det er sånn man minner meg litt om Rabondi. Akkurat sånn som jeg sitter nå, og hans mål, det er akkurat sånn Rabondi jeg forbereder oss de siste 5 minutter servicetid. Vi er like rolig og kalde i hodet begge to. Så. Hva er det du har tenkt å bli hvis du ikke har vært hyppig? Jeg har egentlig det, egentlig med alt frem til jeg var 12, 13, 14 år. Jeg har faktisk vært kretsmester i langrenn, fotball, ridning, samme år i 1989 eller noe sånt. Med så mange talenter gjør fansen alt de kan for å få Jan Eivinds oppmerksomhet. Heia Jan! Heia Jan! Heia Jan! Nå er Norway Grand Prix over, og du har gjort en strålende innsats. Derfor kan du reise deg opp og få en hedersberømmelse. Sånn. Den er for at dette er det beste utendørsstevnet meg og Karen noen gang har vært på. Ja, i sprangen. Veldig bra. Så gleder vi oss til neste. Bare sjokoladevalget. Ja. Vi kommer tilbake!